是比刚才更亢奋呐，我比西刚才更亢奋呐，喝到比刚才更亢奋呐，比斯里克亢奋。Yes, folkens, velkommen tilbake til Kaffeslabberas med Marve. Dette er jo første episode på sånn to uker, mye på grunn av at jeg var syk og hadde litt avlysninger av gjester og sånn. Jeg driver jo podcast med rappere, så jeg har liksom set myself up for failure når det kommer til det å klare å levere en episode hver uke. Men i dag så har jeg fått superhyggelig besøk. Jeg skal som vanlig si noen ord om personen før jeg eller som en introduksjon. Så da starter vi. Hun er født i Kenya, flyttet til Norge i 91, har rappet i over 20 år, og i løpet av de årene gitt ut to album, vunnet en god bunke priser, preget radiobølgene både inn- og utland, laget noen remixer som har snudd Musikk-Norge på hodet, vunnet Norske Grand Prix med låten Haba Haba, da skjønte mange hvem det var, stått på scenen med noen av verdens største artister og holder fortsatt koken med klesmerke, ny musikk og ny deltakelse i MGP. Velkommen til Stella. Takk. Du glemte en ting da. Ja, nå. Jeg har musikk i store filmer og serier i USA. Ja, men det, jeg har det i notatene mine, så vi skal snakke om det. Vi skal skryte av det. Det var vanskelig å holde seg short, kjente jeg, når jeg skulle snakke om deg. Det er når du sa i over 20 år, da har jeg bare tenkt, what? Har det gått så lang tid, eller? Ja, og vi har jo faktisk kjent hverandre i over 10 år, og det ble også smertelig klar over. Ja, men lenger enn det, altså når jeg holdt på 17 år, når jeg var 17 år, jeg lurer på om det var da jeg traff deg med Gisle. Ja, det er, Det er jo, la oss ikke snakke om hvor mange år det har vært og hvor gamle vi er. Det er jo veldig depressing. Men ja, velkommen hit. Det er jo, vi spiller inn på Valentine's Day i dag, så jeg har kjøpt melkehjerter fra Freya. Og som jeg sa i stad, det betyr at jeg har gjort mer stas på deg enn på min egen kjæreste, så jeg må hjem og brette opp ærmene, kjenner jeg. Vi starter med bare litt sånn introduksjon til deg, og så skal vi da snakke oss igjennom karrieren din. Vi har i dag cirka en time på oss, så vi får se hvor langt vi kommer. Du er da født i Kenya, flyttet til Norge i 91, og da flyttet du til Eidsvoll. Ja. Ja, fordi Eidsvoll, det står Eidsvoll, Kløfta, eller du har bodd begge. Nei, Kløfta var liksom etter 7 år det. Etter 6 år, ja. Etter 6 år i Norge? Ja, i Norge, så vi ser 91, vi flyttet til Kløfta 97, høsten 97, det husker jeg, for jeg skulka den der tur, klasseturen vi hadde i skaven, det var det, jeg gidder ikke. Men hvordan i all verden er overgangen Kenya, Eidsvoll og Kløfta, det er... Det var stort, altså. Det hadde jo vært overgang fra meg å flytte dit, liksom. Ja, det der var, det var en stor overgang, men jeg var jo såpass lite, jeg var jo 5 år. Men liksom, første år var liksom greit. Det var liksom, etter andre og tredje, jeg bare, ok, skal vi seriøst være her, liksom? Det var liksom, for vi kom i mars, opplevde vi snø. Ja, altså, alt var jo bare, wow, det er hvitt overalt, og... Kunne smake på snøen og ikke sant, prøve å gå på ski, ikke sant? Men når neste vinteren der igjen kom, da kjente jeg at nå holder det. Du innså at nå kommer til å være vinter hvert år, og det er et problem. Ja, det er et problem. Nok en gang, det er et problem for meg også. Det er det altså. Men for å hoppe rett til musikken da, du har jo en del søsken, som tydeligvis alle driver med musikk, virker det sånn. Hvordan kom du inn i... Inni musikken. Foreldrene mine har alltid spilt reggae, mye country musikk, og mye afrikansk musikk. Det var da når jeg var 8 år, jeg bare merket at jeg hadde et problem med å passe inn. Jeg følte som jeg fikk liksom en bekreftelse fra kidsa og lærerne at jeg var annerledes, og det plagde jo meg. Så liksom selvtilliten gikk jo ganske ned. Så
Så da min pappa satt meg ned, for da jeg skulka skole, jeg bare sa at dette gidder jeg ikke å være på. Så dro jeg hjem, så var pappa heldigvis hjemme akkurat den dagen. Så sa jeg til han, jeg vil ikke gå tilbake der. Han bare, hvorfor det? Han bare, nei, for jeg, liksom, folk liksom, you know, diskriminerer meg på grunn av hudfargen min. Jeg hadde aldri opplevd noe sånt nå. Og da han bare putta på kassett på Public Enemy med Fight the Power. Og jeg bare, wow, så han bare, du må liksom få sett litt gjennom rytme og poesi. Du må uttrykke deg selv, du må tørre å stå for deg selv og bare si, yeah, this is me, you know, se på deg da, you know, like, this is who I am. Og fra den dagen da, der, så bare ble, my life just got turned upside down da. Men, når jeg liksom, jeg, hva skal jeg si da, for da var det liksom bare litt Public Enemy litt her og der, da var jeg 8 år. Søskene mine er jo litt eldre enn meg, fire år eldre enn meg, så var det søstra mi som bare, hør, du må høre på hun her som heter Queen Latifah. Jeg bare, wow, kvinner kan virkelig gjøre dette her, liksom. Så ble det Salt and Pepper, og så ble det til Wu-Tang Clan, altså det bare gikk oppover derfra. Men var det, sånn bortsett fra familien din da, var det mange rundt deg som hørte på rap, eller var du en av få? Vi var en liten crew, skjønner du. En liten crew av kenyanere og ugandere. Vi var 4 familier. Jeg har med en som er straight from the gutter, som er straight. Det var første afrikaneren jeg møtte her i Norge, var faktisk hun her som jeg er sammen med her nå, Michelle. Så liksom, vi begynner... Ja, bare sånn quickly, er det du som blir shouta på den Taken It Back låta? Du kan godt si det også. Det er en annen, hun er Michelle i Norge, det er en annen Michelle i Kenya. Ok. Had to ask. men det som er greia er at, hva skulle jeg frem til? Så vi var en liten klikk da. Så vi hadde, liksom, vi fikk selvtilliten vår via hiphop. Før så var det så at folk bare gikk til skole hver for seg, men vi hadde en regel at vi skulle alle møtes i en hjørne, og der skulle vi gå liksom og rappe og gå på vei mot skolen og, fordi det var mye rasisme, mye diskriminering. Jeg ble dynket ned i snøen så mange ganger at det var bare latterlig liksom. Jeg bare tenkte liksom, for what, you know? Men når jeg begynte å høre på hiphopen, da sto jeg rett frem og bare prøv deg, liksom, prøv Fett. Deg. Så liksom, hiphopen bare ga meg, you know, altså, den ga meg nøkkelen til meg selv da, selvtillit. Men det er sånn crazy å høre, fordi det blir på en måte sånn motsatt av mitt eget møte med rap og hiphop. Jeg kommer jo også fra landet, og var liksom den eneste som hørte på rap. Nå har ikke jeg en sånn grunn for at jeg oppdaget det, men jeg har jo oppdaget rap når jeg var veldig, veldig liten, og det bare snakket til meg på en sånn måte som musikk aldri hadde gjort før. Det var helt sånn mindblowing. Men jeg var jo på en måte på andre siden av det. Ikke det at jeg diskriminerte, men jeg bodde på et sted hvor det var ingen innvandrere, eller det var en familie på en måte, så man var veldig sånn... Charlotte Paul, en god venn av meg, men han ble liksom, der hvor vi bodde ble han kalt Neger Paul, og det var på en måte akkurat som man, hvis man har flere Paul i klassen, så sier man Paul R eller Paul S da. Og på den tiden så jo jeg på det som helt normalt, for jeg visste ikke at at det var gærent. Og så blir man større, og så bare, wait a minute, det er veldig spesielt at det var, du vet, læreren, altså det ble som, om man sier Paul etternavnet hans, så det var sånn, han var norsk, eller han var afrikaner. Han var afrikaner, og det var helt greit, ja, det bare kalte han liksom, Paul Neger. Ja, ja. Wow. Og han lød det. Hvis det der var i Eidsvoll, vi kunne... Men jeg bare tenker sånn, det er sånn helt sånn crazy, altså, men det sier mye om bygde-Norge da, og liksom, vi er jo ikke så ulike alder. Han var alene alder. Der også, ikke sant? Altså, ja, det var han og familien, men han var en av gutta, han var en av mine beste venner, så for meg så var det ikke, det var null negativt ladet fra noen, det var ingen noensinne som mente det vondt, men det var bare en sånn, det gikk på forståelsen, for hva som var greit og ikke greit på en måte, tror jeg hva jeg mener. Skjønner. Så det sier veldig mye om Norge på en måte da, og på landsbygda hvor vi begge to har vokst opp, at det mindseten, at jeg tror liksom, jeg tror på en måte at det som skjedde deg
hadde ikke du vært der, så hadde det vært hun med rødt hår, kanskje, som hadde fått, for det den der barns behov for å ta noen, og så blir man et lett bytte. Ja, altså, men det der var bare straight up hat, da. Og det der måtte ha kommet fra foreldrene deres. Fordi jeg var også et... jeg kunne også liksom ha gått imot dem, ikke sant? Men jeg var ikke trent om sånt. Mine foreldre har aldri trent oss barna å hate, eller å se på en person annerledes på grunn av høyden, fargen, størrelsen. Aldri. Det har aldri vært et subject, liksom. Så jeg skjønte jo fra tidlig, ja, dette her er liksom... Det der begynte liksom fra barnehagen. Ja. Skjønner du? Og da vet man at det må komme fra foreldre. det er ingen barn som går i barnehage og bare ut av det blå tenker de tankene. Exactly, exactly. Og det er rettet mot det å være afrikaner. Ja. Ikke sant? Dere er liksom, dere skal ikke liksom tro dere er noe, da. Ja. Det var da jeg møtte på janteloven, da jeg følte veldig synd for nordmenn, for dere har allerede janteloven hvor man ikke skal tro man er noe. Så kommer jeg som en afrikaner og skal i hvert fall ikke tro. Så det husker jeg var ganske, ja, det var et problem. Og min pappa kom jo faktisk til skolen flere ganger. Jeg hadde møte med rektoren vår, med he rest in peace, faktisk rektoren vår på Vilberg skole. Han var ganske veldig forståelig. Men min pappa sa, det er ikke greit at datteren min sitter der, og det skal lese historieboka og snakke om negrer og liksom, you know. Så det var mange ganger jeg kunne liksom bare også gå ut fra historietimene, da. Fordi det er liksom, jeg skal ikke sitte der og høre på en falsk historie, først og fremst, ikke sant? Det var ikke noe, vi ble ikke representert da, i det hele tatt. Vi gjorde faktisk en musikkvideo på YLTV i fjor med en ung rapper som heter Leo i forbindelse med valget. Og da rappet han, han er 13 år da, og han rappet om de tankene, det er det låta han som vi lagde video til handlet om, er at han går på skole og så lærer feil info om sitt eget folk da. Så da hadde vi da en scene i musikkvideoen hvor står en lærer og viser gamle kart av Afrika og bare de klassiske sånn kolonitiden, slave, viser sånne, alle de stereotype sultne barn da, og så liksom hvor man som norske barn får det liksom indoktrinert i hodet sitt at det er det. Jeg må innrømme at da faren til han Leo da lærte meg og viste meg kart av hvor stort Afrika er, at du kan putte sånn type resten av verden i Afrika, og da tenkte jeg sånn, 32 år gammel så visste jeg ikke det. Det var helt sånn mime. Jeg tror jeg har sikkert vist det til 100 mennesker etter jeg ble fortalt det, at I didn't even know. Hvor skal jeg lære det henne, liksom? Det er det. Det er det som gjør det så urettferdig. Så, men det er der jeg takker the power of musikk, ikke sant? Ja. Det å kunne liksom... Det fikk jeg i hvert fall kjenne på når jeg vant Melodi Grand Prix med en Swahili-inspirert låt med afrikanske rytmer for å representere Norge. Fikk så mange stemmer at det var helt crazy. De kalte det The Beatles-effekt, når jeg hadde sånne små konserter på storsenter. Det var så big of a deal at jeg følte at wow, like altså dette her, jeg startet med musikk for å liksom you know, finne meg selv da, ikke sant? Og så representerer jeg det landet som, som puttet meg, eller ikke det landet, det var bare et lite sånn samfunn på Eidsvoll, liksom. Men det var litt sånn, du beviste dem wrong på en måte, egentlig. Ja, men liksom, but that's the beauty of musikk da, ikke sant? At musikk, det har ikke noe farge, det har ikke noe kultur, it's just, it is what it is, og hvem som helst kan bruke det for å uttrykke seg selv, for å komme gjennom vanskelige tider, for å, altså du vet hva jeg mener? Ja. Så, men nok en gang er det sånn crazy, fordi sånn du snakker om musikk er jo mitt eget forhold til musikk, hvor man på en måte er vokst opp, og nok en gang på hver sin side av den situasjonen vi har snakket om da. Så det er liksom sånn crazy at musikk ser jo ikke farge eller etnisitet, alder, noen ting da. Men
Nå kjenner jeg at nå, nå det her, her blir nå, mektig vet, diskusjon. men for å rode litt tilbake da. Du har hatt mange aliaser, eller mange rappnavn. Og den ene som jeg har bare lest det på steder, Money Ella Rap. Det var min. Det var første navnet. Det var søsteren min som, jeg skulle alltid stjæle rapnavnen hennes, vet du. Så til slutt hun bare ble, hun ble så dritlei. Hun bare, vet du hva, kan ikke du bare kalle deg for Stella da? Jeg bare, Stella, kom igjen da. Hun bare, ok, Money Ella Rap. Jeg bare, ja, jeg var liksom 10 år. Fordi hun kalte seg Thunderjaw. Hun kalte seg for Dunder. Dunder, ja. Ok. Og så kalte hun seg for Queen, og jeg skulle være liksom baby queen. Og så, ja, hey, big up Jacqueline, altså, big up Jacqueline, og min søte niese. Fordi, og så var det det navnet jeg først hørte deg som. Mm. Danger, eller Danger, Danger, som man leste, hvis Danger. Man norsk. Danger. Ja, Danger. Når du sitter og leser bak på scenen, så sier du Danger. Men, oh, ja, Danger, ja, det var den tiden der, altså, det var, ja, og så ble det, jeg var Danger bak mikken, altså, jeg var det. Jeg så et jævlig lettest klipp av Gisla filmet deg, at du hører Sticking-remixen, mm. hvor du, hvor han bare sånn, spør deg, ja, hvorfor bytta du? Og du bare, ja, jeg ble vel redd for mitt eget navn, eller noe. Wow, ja. Ja, ja, nei, Danger, altså, jeg lagde mye tøffe. Altså, det var det, rundt den tiden der jeg følte at jeg måtte virkelig bevise at jeg kan være like. Men dette var sånn 97-ish, nei, eller altså, var tidligere? I 97, det var da... Var det da du ble med African Youth? African Youth, exactly. Det var da jeg og søsteren min, vi skrev vår første låt, hvor vi liksom, ordentlig låt da, med egen beat. Vi fikk jo beats fra African Youth også. Mm. Og den het Black Power. Og da... Stod jeg der som en 11-åring og søsteren min som, med Black Power. Du bare Black Power. Stod på liksom på Jungstorv og bare white crowd. Du bare men det var rundt den tiden der jeg følte at jeg måtte virkelig bevise at jeg liker rå som gutta. Basically at det ikke, you know, I'm not good to be a, you know, for a girl, ikke sant? Jeg bare good, ja, period. Det går veldig igjen i intervjuer med deg. Det har jeg lest, nå som jeg har gjort masse research da. Så jeg har lest mange intervjuer hvor du snakker om akkurat det der. Mm. At, det er, at du har virkelig følt at du måtte vise at du var god, ferdig. Mm. Mm. Det er det også. Det er en evig struggle med kvinner også. At du er med i bokseverden. Jeg skal skyte en musikkvideo nå hvor jeg skal ha med en kvinnelig bokser, og jeg bare leser liksom historien. De sliter, de også. Overalt kvinner, vi sliter med å liksom å være samme lik som menn da. Ikke sånn at at jeg står for veldig sånn ekstrem feminister, for det, ikke sant, en mann er en mann, en kvinne er en kvinne, men rettighetene skal være like da, ikke sant? Ja, nei, jeg tror at det hele, at det handler om idoler da. Jeg blir jo ofte, på grunn av min karriere og hva jeg driver med, så blir jeg ofte spurt om det evige, klisjéaktige spørsmålet kvinner i rap og sånn da. Og så tror jeg det hele tiden handler om idoler, at det du har fått til, har gjort at veldig mange av de som holder på nå er der hvor de er. Og det samme, ta Cecilia Brekkhus da. Mm. Hun er jo så stor at hvis du spør mannen på gata nå, mm. så tror jeg ikke de kan nevne navn på mannlige boksere i Norge. Mm. Men de kan alle hennes navn. Mm-hmm. Tror du hva jeg mener? Yeah. Og jeg tror at det, nå vet jeg ikke da, men jeg big vil... Big up Cecilia, hun er også. Men jeg vil jo anta at hvis du går på bokseklubber nå, så vil du finne veldig mange kvinner på grunn av at de har et sånn klart idol som i Cecilia, ja. Brekkhus. Ja. Og jeg føler ofte at, at når det kommer til rap da, så er det mange du inspirerer, men så er det mange sikkert jenter du ikke inspirerer fordi du kanskje ikke lager den musikken de liker, eller ser ut som dem, eller whatever. Sånn at for noen så må de kanskje ha... Isabel da, at det var Isabel som måtte til for at alle som identifiserer seg Isabel skulle slippe til, eller tenke at jeg kan også bli rapper. De trengte Isabel, og så er det kanskje noen andre som trenger, typ lillesøsteren din, som jeg er stor fan av. Jeg tror at når hun kommer til,
så kommer hun til å dra med seg en enda en bølge av unge jenter som identifiserer seg med henne da. Så jeg tror at for hver seier, altså det du har gjort og det Cecilia Brækhus har gjort, det gjør at den der at det justerer seg naturlig da, på en eller annen måte. Ja, for sure. Nei, vi får bare se oss. Folk får bare stemme på når jeg er på scenen på Melodi Grand Prix, for da skal jeg rappe. men ja, tilbake African Youth 97, og så fant jeg ut at 98 så vant du UKM med Signe. Ja. Som mange kjenner igjen fra Superman Elsker med Tungt Vann blant annet. Okay. Hun synger på den. Aha, men fortell om det, er det UKM landsbasis eller lokalt? Eller? Nei, landsbasis, vi fikk ut med en, min første musikkvideo, eller vår første musikkvideo, vi fikk det fra NRK. Og da, vi sto liksom på åkeren der og kløfta. Og bare rett på sang, og så bare, nei, det var så bondekult. Som det går an å være, skikkelig bondeknørlig. For jeg husker hun Signe var liksom sånn R&B-håp, hvor man snakket om at hun var liksom neste R&B, og du var neste rapperen. Og, ja, nei. Lord, altså, fordi jeg husker musikkvideoen ble vist på noe som heter Midt i Smørøyet. Det var han fra Senkveld, hva er det de heter? Thomas Harald, ja. Det var Harald, nei, var det Tom? En av de da. Ja. De var... They all look alike. Men det var en av de som hadde premiere på den musikkvideoen da. Ja. Og det var ganske rått. Og jeg husker, herregud, vi skikkelig satt liv i den ungdomskulturmøtringen, for finalen var i Trondheim. Og vi kom der, vi hadde lagd en egen sang oppå TLC Scrubs, No Scrubs. Så var bare sånn, put your hands in the air, ooh, put your hands in the air, ah. Det var helt sånn. Men det, liksom, vi skapte liv. Og det var det så... Det er jo ikke dårlig, og hvor mange år hadde du rappet da, og da var du på NRK, rappet på åkeren. Og... Det er jo ganske pangstart, det vil jeg jo kalle det da. Ja, det var ordentlig, ordentlig god pangstart, så... Vi trodde jo vi skulle liksom bli liksom, you know, TLC dagen etter liksom. Og da reality begynte å komme sakte men sikkert. Ting tar tid, ok. Den tiden der var det ikke noe sånn der MySpace, sosiale medier, hvor du kunne liksom bare gi ut musikken din selv da, på YouTube. Nei. Der måtte man liksom gjennom labels. Plutselig skulle labels ha noe å si. Plutselig skulle radioen ha noe å si, altså, det Men var ble så du mye. Signert på den tiden? Eller? Nei. Men vi hadde jo møter. Vi hadde møter med Universal, og de sa at vi var for unge. Og vi bare, herregud, liksom. Det, men det er jo funnig å høre nå, med tanke på halve rosteren til Universal nå er jo under 18 år. Skjønner du? Nå er det jo veldig mange unge. Oi. Jeg håper de unge kan bare gjøre sin egen greie. Altså, de, ja, men, det er akkurat det jeg skulle til å si, at jeg føler kanskje at jeg blir sånn redd for de unge da. At jeg får sånn, ikke signer. Sånn, og vi gjorde et intervju med en dansk rapper som heter Kid i fjor sommer, og det var hans store bekymring at kidsa slutter å bare henge med venner og lage musikk fordi det er gøy, og putter ut musikk og dra med gutta rundt på turné og driter i deadlines og salgstall og alle de. Han var veldig, og det er jeg også, jeg er veldig bekymret for at alle unge som driver musikk nå tenker at jeg må bli signert, og med signering så kommer jo singeren din skal være ferdig om en måned, så bare du må gjøre det ferdig. Ikke fordi den er ferdig, men fordi deadlinen sier... Ikke sant? Du, og singeren din har streamet bare 700 000. Ja. Hva da? Bare 700 000? Ja. Vet du hvor mye det er, liksom? Prøv å putte 700 000 på en slette, og så ser du hvor mange det er, liksom? Jo, men at de blir sånn... Og jeg snakker jo via Jøltøv veldig mye med unge artister, da. Og du merker hvor mye press det er på de da.
fra om de på label eller den der, de kjenner press fordi at jevnaldrende signert så de også må bli signert. Det det også jeg sier til lillesøsteren min, for det der også hun men, men jeg har mitt eget independent label, Badilia Kili, det betyr change of mind på Swahili, men hun har signet under der, og, jeg, og hun, hun bare, ja men altså Hakim jo liksom på Universal og, og, så, og sånne andre sånne små youngsters da. Ja, ja altså, men kanskje det det jeg burde gjøre. Jeg bare prøver liksom å fortelle henne, hør da, altså, store plasselskaper, de skal jo bare holde deg der, akkurat som du sier, liksom. Ja. Og de putter selvtilliten din så utrolig ned at du blir, you know, du vet ikke, du gjør det ikke på grunn av det kommer fra hjertet ditt. Nei, på grunn av salgstall og alle de tingene. Plutselig blir det alt business, så lærer du at det 2% musikk, 98% business. Ja. Plutselig får du, ikke sant, image-press, plutselig får du de, i hvert fall for jenter. Ja. Jeg føler at det enklere for karene, fordi de må jo ikke være i gymmen, de må ikke liksom ta helt av jentene, derimot. Men jeg føler samtidig at det som skummelt å være ung, kvinnelig, rapper nå, at det enklere å komme fort opp i form av at fordi det et mindretall av kvinnelige rappere, så blir det sånn, når jeg sitter på YLTV og får mail av unge artister, eller når Gisle sitter på 37, eller whoever da, som driver med det vi gjør, så får du den e-mailen, ung kvinnelig rapper, 18 år, flink liksom, så får man sånn, åh, fy faen, vi må gjøre intervju, og nå må vi, ikke sant, dette må vi putte ut og vise og dekke og sånn. Og så kanskje ikke artisten klar for det. Og det har man sett Sofie Kryger mer, og det har dukket opp en del flinke jenter de siste årene som får sånn pangeksponering, og så blir de borte fordi det blir jævlig mye da. Det hardt, det vet du også, at ja, det hardt å takle den der, og hvis ikke noen har brukt tiden på deg, du har blitt trygg på deg selv og sånn, så kan det være skadelig da, hva man mener. Og det det jeg prøver å ta så god tid med lillesøsteren min, big up Sherry Angela the Damager. vi må ta tid, for det, liksom, det en ting med musikken, en annen ting liksom en A&R sin jobb og en just artist, consultant, artist, det veldig mye med psykologi også å gjøre, det å liksom å, som du sier da, å være forberedt på den der, den pang-greia. Hele opplegget at det skal fortsatt være en morsom greie. Det en reise, and it's never that serious, ok? Nei, det jeg prøver å si til det. It's never that serious, ok? Men så har du det med at ikke sant, ting skal skje fort da, helst veldig fort. Og helst liksom for oss å vise venner, eller for å liksom men det derfor vi hvorfor denne podcasten veldig viktig da, føler jeg, fordi jeg intervjuer bare artister som har holdt på en stund, eller har hatt en karriere du kan snakke en time eller to om, da. Og når jeg snakker med deg, ikke sant, du var på NRK i 98, ikke sant? Det da 20 år siden, det nå. Det det, oi, ja. Josef og Chave ble signert i 96, ble de signert av David Eriksen. Admiral også holdt på, ikke sant? Alle disse som jeg prater med, herregud, intervjuet Jester, han har holdt på 10 år lenger enn deg igjen, liksom, tror jeg mener. Og da prøver jeg liksom å si til dem at uansett hvor dårlig tid du tror du har, så har de du ser opp til, du har ikke sett bunnen av isfjellet, du ser bare det som stikker opp av vannet, men du har ikke sett den strugglen og den reisen det var før det. Det er en struggle, altså. Det så sick struggle. Men du, jeg fant en sak om deg, hvor du ble intervjuet av Kenyansk TV, og så fortalte Kenyansk TV at du, når du var 14 eller 16 år, hadde battlet Exhibit. Ja. Og dette ble en kjempegreie, fordi Exhibit svarte på det på Twitter, og sa at han ikke husket det. Ja. Og så ble det en sånn kjempegreie. Ja. Og så har jo da journalist Øyvind Holen, han har da gått i dybden på dette og funnet ut at Exhibit var her i 2001, og det var
Det var ikke 18 års aldersgrense, det var liksom fri alder av noen form. Mm-hmm. Så han hadde det jo ikke bevist, men han har funnet ut at it was probably true. Ja. Men fortell om hva... Oi, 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 morsomt at du tar det der opp. Som sagt, det var rundt den tiden jeg het Danger. og trodde på ditt eget navn. Trodde på mitt eget navn. Og var kanskje største Exhibit-fan ever, liksom. Altså Restless-skiva, Paparazzi før det. Altså, jeg var så stor fan av Exhibit. Var et lag med flowen hans, så til slutt jeg nesten hørtes ut som han. Og liksom, av en jenteversjon da, ikke sant? Men det som skjedde, vi fikk høre Exhibit kommer til byen. Det var jeg, Signe, storesøsteren min, Jacqueline, noen par andre homegirls der. Jeg bare, vi skal alle dit, liksom. Fordi hele planen var å komme og prøve å rappe med Exhibit, prøve å bli signet av Exhibit av noen slags form, ok? Og som sagt, altså jeg bare husker, altså jeg lurer på om det var utekonsert, men i hvert fall... Jeg tror det var på Rockefeller, tror jeg. Det var på Rockefeller, ja. Ok, ja. Greit. Ja, fordi altså jeg husker, han var ganske tipsy, ass. Ja, og det, jeg har også lest at han drev og ga ut alkohol ja. Til mindreårige yep. på første rad, fordi han bare antok at yep. they were legal. Ja, vi var jo der. Han bare tok imot ja, henne, okay. sier liksom. Så det var ganske lettest. Det var utrolig gøy. Jeg kunne liksom alle lyricsa. Så det som skjedde var at så fort han gikk av scenen, jeg og homegirls, vi bare, ok, la oss bare gå og prate med bodyguarden. Vi bare, hey, we are artists and we are signed under Sony og hele pakka. Og jeg bare, yeah, I'm a female rap og hele pakka, ja. Så han bare, ok, kult liksom. Og så fikk vi liksom, vi fikk faktisk komme bak scenen. Men så, let me just fast forward, det som skjer at vi blir med til hotellrommet. På plaza, ikke på, fordi de hadde jo leid forskjellige rom da, ikke sant? Ja. Så han bodyguarden, han digget jo oss da, ikke sant? Så vi var liksom der og bare, det var rappet og sang for crewet til Exhibit. Exhibit var ikke der enda da, ikke sant? Nei. Kjempestemning og hele pakket, og så bare plutselig kommer Exhibit inn med to sånne, you know, chicks da. Og jeg bare, oh shit, der er X liksom. Og så bare, han bare, what's up? Og jeg bare, what's up? og jeg bare, hey, let's battle, sa jeg til han. Han bare, alright. Og jeg spyttet, altså, det jeg tror liksom kom ut som en sånn slags... Ikke sant? For når man hører battle, så bare tenker folk liksom, det er en ordentlig battle, du bare disser en person. Ja, ja, ja. Men her for meg var det bare liksom å bust du var på audition, rhyme. Du? Nei, jeg var på audition, jeg! Jeg var på audition. Og jeg bare, rundt den tiden der, jeg var veldig sånn free-minded. Jeg kunne bare spytte, liksom, det måtte ikke være skrevet, jeg kunne bare liksom finne på ting der og hele pakka. Og han bare, ok. Så tok han et vers, da. Og jeg bare, oh shit, nå skjer det, og så begynte Signe, og så fort han var ferdig, så begynte jeg da, ikke sant? Og han bare, ok, jeg bare, jeg husker ikke hva jeg sa, jeg bare, jeg vant på grunn av, jeg hadde et veldig kul stemme, stemmen min var liksom mørk og røft, og hadde veldig kul flow da. Ja. Og så spytter han igjen, og jeg merket at han tok et vers, som han hadde på en eller annen Britney Spears featuring, liksom. Da jeg tenkte, my god, skulle ikke du liksom ta from the top of the head, liksom? Ja. Og det var dritkul, han bare, hei, hei. Og så bare plutselig så ble det veldig sånn der, ok, you know, come to, you know, altså litt sånn der, litt sånn usexy, fordi plutselig var det ikke om musikken lenger. Nei. Plutselig skulle vi liksom være med han, og da tenkte jeg, hallo, liksom, ja. Der går streken, kan ikke vi bare get with the paperwork, liksom? Sign me! Sign me or something, you know? Ja. Og det var det, da. Ja. Ikke sant? Men dette her gjorde jeg oppfordret meg jo for Busta Rhymes, for Talib Kweli, for, altså, Busta Rhymes, når var dette her, da? Det var...
Hvor lenge siden 2004? Jeg lurer på om jeg har notert ned at det var sånn 2007-2008. Ja, ja. 2008 så varmet det jo for Rick Ross, Common, Tali Quali, Slick Rick, Dead Press og Public Enemy. Så yes, at, yes, yes. Been working. Men faktisk, vi, når Public Enemy hadde konsert her, det var rundt den tiden der også, jeg og Signe var, han hadde, de hadde konsert på Rockefeller yeah. Så ja, homegirl, vi var der og planen har alltid vært, når vi skal på rapkonserter, det skal være å grab the mic. Sånn det bare, yeah. You know. Så han der. Men det veldig vanlig sånn partytriks fra amerikanske rappere også. Mm. Er det noen flinke rappere her? Og så, yeah. Og så klarer de alltid å dra opp den dårligste rapperen i hele rommet som bare står og driter seg ut. Og alle bare, å fy faen. Det var den, hei, det står flink rapper her, ta ned. Jeg var så, pick me, Public Enemy. Det var første gang vi ble, jeg har blitt dissa da. Fordi det som skjedde var at, are there any rappers or singers here? Og så vi bare, vi kom opp på scenen og kjørte greia våre, liksom. Dette her var i 99, fordi vi kjørte det som vi gjorde på ungdomskulturmønstringen. Låta i åkeren. Ja, låta i åkeren. Men crowden ble ganske hyped up da. Og han bare, hey, okay, this is not your show. Get off the stage, man, get off. Jeg bare, damn. Men det har alltid vært liksom, you know, det som er liksom the passion da, å kunne stå på samme scene med folk som du har bare hørt på and you love, altså du står der med hiphoppen selv liksom. Så jo, så jeg synes, jeg ble så, hva skal jeg si, jeg ble så skuffet over Exhibit, men jeg skjønner jo det, jeg husker ikke alle som jeg møter på og som jeg rappet, you know, battle rappa med eller whatever gjennom året, jeg gjør jo ikke det. Han er Exhibit, han bare husker seg selv, holdt jeg på å si, ikke sant? Men en gang jeg kommer til å møte Exhibit, fordi jeg så fan av han, jeg kommer til å si til han, yo man, come on. Men det ble jo en sånn helt sånn Twitter-greie, og folk, det ble sånn hashtag Perry Exhibit, ja. Og det ble sånn helt... Ja, folk tok helt da, fordi altså, jeg bare tenker, hvorfor skal jeg... Altså, jeg kunne aldri ha finnet på ljugd om det. Det er ganske big deal å si at jeg battlet Exhibit, hvis ikke det er sant. Men jeg skulle ikke ha brukt ordet battle. Du skulle ha bare rappet for han, eller hengt med han. Vi rappet med hverandre, ikke sant? Men jeg, når jeg så han, jeg sa, hey, let's battle. Det, det var fortsatt fra Eidsvoll, liksom. Så, for meg, battle bare betyr om vi bare rapper, ikke sant? Men i 2002... Så ble du kjent i Hip Hop Norge, for da droppet, som vi nevnte litt grann i stad, da droppet Diaz sin legendariske Sticking remi, eller låt med Chave og Clean. Og der da dukket det opp en remix som het Bakstikk med Signe og deg, og så en som het Side. Side? Ja. Som forsvant i ettertid. Side, ja. Ja, hun var rå, ass. Hun var rå, men jeg tror hun bodde litt i Sverige og sånt. Hun var veldig rå. Nei, det der var... Men hvordan skjedde? Fordi det var vel... Sticking var, er jo en... Det handler om hvor mange man ligger med, og kanskje rappernes kvinnesyn. Og så kommer da motsvaret fra dere på Bakstikk. Men hvordan skjedde den remixen? Du, den remixen... jeg tror det var Tommy. Det var jo Tommy T som reached out rundt den tiden der. Så Clean Cut, jeg kjente jo til Clean Cut, for han jobbet med produsenten Rumblin, som jeg er fortsatt min produsent until this day, så big up Rumby. Så liksom, også Diaz, han er jo fra Jessheim. Men jeg forstår også at Signe drev å jobbe litt med Tommy, eller noe sånt? Ja, hun jobbet litt med Tommy, ja, riktig. Så var mange veier. Mange veier, liksom. Ja. Så var det bare, Signe bare hør da, altså, det er en sånn låt som Tommy har spurt om jeg vil synge hook på. Kan ikke vi gjøre et eller annet? Så hørte jeg på tracket, bare ok, la oss bare rappe om å stå utenfor Oslo City, sånn. Teksten der er skikkelig lettest. At jeg står utenfor Oslo City, og så møter jeg på noen par karer, og jeg bare, herregud, står og henger utenfor Oslo City. Altså, det var det rundt den tiden der da, hvor alt var bare so in the moment. Men det var veldig sånn der at grunnen til at alle bet seg merke i det, var jo at det ikke var så mange kvinner i gamet akkurat da. Og så plutselig var det
flere, og de tok igjen med gutta, og det var... Nei, det var veldig god følelse å få oppmerksomhet, merket jeg, liksom. Det sånn, det finnes jenterapere her. Vi opptrødde jo på en sånn live-sending, jeg, Shide og Signe, og fikk med boost og hele pakka, og så var det, liksom. Ja. Fordi, men året etter så kom et album som het Maroon, som var The Rise Project, mm-hmm. som jeg har skjønt ble spilt inn i 99, men det ble kommet ut i 2003. Ja, du skjønner, The African Youth, The Rise Project, Maroon, albumet kom jo, er jo fra African Youth. African Youth var en organisasjon hvor afrikanske ungdommer, eller hvem som helst ungdommer som hadde interesse for Afrika, kunne komme der, lære om afrikansk historie, lære om det å bruke musikk som en våpen da, for å uttrykke seg selv, lære oss om å skrive rhymes, lære om ung, altså vi hadde så mye diskusjoner om Tupac, Biggie, at det holdt liksom. Hvem heier du på i den diskusjonen? Oh man, begge da, come on. Jeg digger Tupac, jeg elsker Biggie, altså det går ikke an. Jeg var så liten når Tupac kom, sånn at og i og med at jeg har vokst opp på West Coast og ikke East Coast, så når han sa faktisk East Coast, og da var jeg så ung, så jeg bare, ok, den er grei. Så jeg hørte ikke på Biggie før i sånn 99 eller noe sånt, ja. Så jeg bare, ok, du sa, ok, det er greit. Ja, men når Gud sier, wow, du får ikke pakke de, liksom, jeg bare, ok, hvem sa du? Og så bare, de får jeg ikke lov til å høre på, ok, den er grei. Da, notert. Ja. Så jeg er all the way Tupac, da. Du er all the way Tupac, du. Ja, men jeg husker jeg grein i 96, da jeg var 10 år, altså. Og jeg husker, han var jo på forsiden på VG. Ja. Ja, jeg bare, no! Men uansett da, hva skulle vi frem til? Ja, nei, Maroon... Jo, så... Fordi på dette albumet så var det da 35 ungdommer fra 15 forskjellige afrikanske land. Skjønner du, eller Big Up Amani, Amani Buntu, det var han som startet hele greia. Altså, hvis ikke det var for han, altså, jeg kunne ikke ha klart å... Og you know, vite hvordan jeg skal skrive rhymes og tørre å battle folk som exhibit, så big up det. Men ja, det var en skikkelig stor prosjekt. Og du er på hele 6 låter på den skiva, faktisk, ja, så du er jo ganske, er ikke like. Det er ganske kult, altså, på YouTube, altså, jeg fant en eller annen fra African Youth som hadde lastet opp en video fra da vi opptrådde. Jeg var 16 år, 15 år, tror jeg. Det var da rundt den tiden jeg het Danger. Shine heter den YouTube. Men den er ganske lettest, fordi der ser du, vi er flere chicks, søsteren min er der, alle brødene mine er der, og vi bare just rapping. Fordi på rhymes. Det albumet så finner man jo da låta All About the Benjamin, som var minneslåta til Benjamin Hermansen. Og da er det jo, det er jo deg og broren din som da kaller seg Chaos. Han kalte seg for Chaos, nå er det, ja, Kimani fra African Kimani, Sense. Kimani, African Sense, ja. Danny Boy, Marok. Danny Boy, what's up? Rappet på engelsk. Ja, ja. Det hadde jeg helt glemt. Jeg sitter, som sagt, og gjort research, og så satt jeg og så på den, og så kom han, og så bare, ah, det stemmer. Danny Marok. Jeg hadde helt glemt. Ja. Og så Pumba, da. Fortell litt om når dere lagde den låta, og det var ganske påkostet video, det var ganske flashy til å komme i 2003, flash. Liksom. Skikkelig, det var den første ordentlig proffe du gikk fra å rappe på åkeren på kløfta, til det der, spiller på, det var, ja, på Kuba-banen der i Oslo. Og det var liksom skikkelig budsjett i det, det var han Ray Kay som skjøyt den videoen. Ja, for den ser sånn ut, det var det jeg tenkte, men jeg fant ikke ut om det var det. Ja, det var han, eller så var det hans folk, men jeg trodde det var han, skjønner du. Det var jo en trist, veldig trist, egentlig, inspirasjon til sangen er trist. Handlet om Benjamin Hermansen. Danny og Pumba kjente jo han. Jeg kjente ikke Benjamin, men vi var liksom i samme klikk da. Og når det skjedde, så kom musikk da opp, like, vi må snakke om dette her, vi må uttrykke oss selv, og vi må, you know, make a point. Så det var jo liksom, hva skal jeg si? Ja? Men det er på en måte en veldig glad låt, selv om den har den budskapet, på en måte. Ja, ja.
Ja. Altså sånn, hvis man tar bort feiret, teksten og bare hører ja, den liksom. Ja, riktig, ja, fordi vi feiret Benjamin, ikke sant? Vi feiret han som en person og ikke sant, vi jo alle fra we all look alike, ikke sant? Så det, hva skal jeg si? Ja? Det mange måter å se på det, men akkurat nå så bare kjente jeg at det var en veldig egentlig sånn trist periode. Ja. Men musikken var jo glad, som du sier. Men jeg husker at vi fikk beskjed om at vi skulle få noen klær for musikkvideoen. Så kom jeg der, så passet ikke noen av klærne, som at du rushet til Leatherman og kjøpte meg eller annet sånn topp, og det var litt sånn stress den dagen. Og det var da også Da Works. Husker ja, det var de som ga ut, Works, ja. Ja, de var der, og han der sjefen pratet jo engelsk, og jeg tenkte, faen, now we made it, liksom. Folk pratet engelsk, liksom. Nei, så det var ganske kult, og da jeg husker også Clean Cut, kom og bare sa, skikkelig kult, og nå du liksom i en profi, du bare, ja, så begynte jeg å jobbe med Rumblin, og da har virkelig ting begynt å skje. Ok, så var da du begynte å jobbe med Rumblin også, eller? I 2003. Kult. Mm. Året etter her igjen, 2004, så var første gang jeg så deg live, husker jeg. Og da under navnet STL, så jeg koblet ikke at den personen jeg så på scenen var den jeg hadde hørt på Maroon-albumet eller på Bakstikk da. Og det var på Interstate-festivalen, Cuba-parken. Husker du den? Damn. Liksom, det var jo da liksom den store hiphop Norges liksom første store hiphopfestival med 50 Cent yes, og G-Unit yes, spilte yes. Ra Digga, Young C spilte Stat Quo hadde akkurat signert med Eminem yep. og spilte yep. og der dukket STL opp på scenen husker jeg ja. Kan du fortelle litt om den det, men herregud men jeg husker at jeg opptatt for jeg lurer på om jeg hadde en t-skjorte som sto STL og en hvit t-skjorte. Ja, det tror jeg. Ja. Jeg tror det var med rød skrift eller noe. Ja. Kan ikke du fortelle meg om det? Fordi jeg husker... Det var jo i hvert fall en festival som en som het Spilling og DJ Hercules arrangerte. Faktisk. Eller Hercules var vel pressetalsmann og arrangør. Mhm. Og det var sånn, jeg husker det var masse skriverier og aviser om og sånn, for at å, det kommer til å gå dritt, de har bare solgt 3800 billetter, og det var plass til 15 000. Men det var på den tiden hvor masse artister hadde sånn avlyste konserter, husker du Nas avlyste konsert hvert eneste år omtrent, og Kelis hadde avlyst og det var veldig mye, så folk var sånn det sto 50 Cent og G-Unit på plakaten. Men jeg husker jeg selv, jeg kjøpte billett i døra når jeg visste, når jeg hadde sett på VG at 50 Cent er i Oslo. Da var jeg sånn, ok, da kan jeg gå og se. Og så var det jo da, det var jo de navnene jeg nevnte, pluss masse norske forskjellige grupper. Da. T-Productions var jo der for fullt. Husker du hvem jeg opptredde med? Seriøst, jeg husker ikke det. Nei, det husker jeg ikke. Men jeg husker at det var liksom 2004, da drev jeg et nettsted som het hiphopposten.net. Så jeg drev og tok bilder for nettstedet og sånn. Så det er derfor jeg husker at du hadde sånn hvit t-skjorte med STL på. Og det var jo veldig smart da, fordi man husker jo navnet ditt på grunn av Hvem faen er hun her? Og shit, og jeg har ikke hørt om henne og sånn. Shit, ass. Det... Du vet, jeg har opptrett mange steder. For helt ærlig. Bitt litt snikskritt, ja, det er greit. Jeg husker at jeg var det. Jeg husker, var ikke... For jeg lurer på, 50 Cent var der med Lloyd Banks var også der. Ja, hele G-Unit, ja, Young Buck, og det var en sånn greie hvor Young Buck... Jeg lurer på om jeg snakket litt med Lloyd Banks. Ja, det er litt sånn skurrete, men ja, I remember that. Jeg husker fire ting godt fra festivalen. Det var deg når du opptredde, så husker jeg Young Buck, han hadde akkurat slippet den der en av sine sololåter, og han var helt sånn crazy og spruta vann og løp ut i crowden og var sånn helt, jeg hadde aldri sett en amerikaner gjøre uten vakter og hele den pakka. Og så husker jeg at norsk rapgruppe som heter Vågsbygd Handy, de solgte
mixtapen sin uten CD-er I, så de drev og hustlet av folk. Og så husker jeg at noen sånn graf-kompiser av meg drev, brøt seg inn I sånn der backstage-rom og bøffet noen greier. Så det det jeg husker. De tre. Oh, man, at ikke jeg husker det der, altså. Men I hvert fall, du nevnte at det var liksom 2003-2004 du begynte å jobbe med Rumblin. Ja, ja, og Clean Cut og de gutta der, ja. Men fordi jeg leste en artikkel om akkurat det du kritiserte meg for I sted, og for å glemme det her med alle plasseringene dine av musikken din I amerikanske tv-serier og filmer og så videre, så sto det at det gikk gjennom Rumblin og en som heter Joachim J.R. Rigg. Ja, Rigge, ja, Rigge, riktig. Og jeg, først så trodde jeg det var skrivefeil. Fra Tønsberg. Først så trodde jeg det var skrivefeil, at de mente Clean. Nei, for ja. For du har vant til å se Rumblin og Clean, ja, og det stod Joachim, så jeg måtte google par, og så skjønte jeg at, nei, vent, der en annen fyr. Ja, nei, altså, det er en norsk produsent som bodde på Tønsberg, Så imens jeg drar jobbe med Rumby, så... For jeg traff han, jeg og søsteren min, vi traff han når Big Brother, første serien av Big Brother. Det var jo en rapper som hadde den... Organic. Organic, riktig. Så han hadde en kjempestor konsert et eller annet sted. Så jeg og søsteren min, vi gikk der bare for å, you know, prøve å se om Universal eller Sony eller han var der for å bli signet, liksom. Been grinding. Been grinding, ass. Oh my god. Og så bare traff vi på han da, han sa at han produsent, og jeg bare en rapper, han bare what, og så bare begynte vi å jobbe med han da. Men så flyttet han flyttet til LA, bare to år etter at vi, eller ett år etter at vi hadde jobbet sammen. Og da hadde han med CD med mange av låter som vi hadde gjort da. Kom der, og så bare gikk det noen måneder, og så ringte han meg, han bare, ja, har du lyst til å ha sang på, og hva var den første, American Pie? Ja. Jeg bare, what? American hva mener Pie 5, ja, eller noe ja, sånt. Ja, jeg bare, what? Han bare, ja, så det liksom the pitching world, og jeg bare, det var en helt ny verden for meg, at jeg kunne bare skrive noen låter, og så blir de liksom med I en eller annen film, eller serie. Ja, fordi jeg prøvde å liksom lage en liste over hva du har vært med på, og så bare ga jeg opp, for det var så jævlig mye, ja, og det var det sånn CSI, og Bones, Las Vegas, og Bones, American og Next Top Save Model. The Last Dance, ja. Og... Bare i går kveld, så fikk jeg med en låt på en serie som heter Black Lighting, det Black Lighting? Ja, riktig. Black Lighting, der de brukte låta jo, mi i går. Jo, den nye Netflix-serien, ja. Med han superhelten. Ja, wow. Ja. Så der har jeg låta mi No Games. Jeg fikk en mail på det forrige uke, så... Men det var den har vel sa... vært ute en uke også, ja. Det var jo en lovlig set å si fra. Det det, så det er gøy. Det gøy, og så har jeg... I fjor var det ganske stor år for meg når det gjelder da å få musikk plassert på filmer og serier og sånt. Blant annet Tommy Hilfiger kjøpte to av låtene mine. Han brukte en låt for låta mi på under catwalken hans for Summer Spring 2017. Og så brukte han en annen låt for Autumn Winter. Ja, ja. Låtene mine. Så du bare ser liksom alle modellene hans bare gå frem og tilbake mens jeg rapper. Det er ganske crazy. Og så en stor film som heter Rough Night. Sånn skikkelig sånn chick flick movie med Scarlett Johansson. Ja. Og så Bad Moms. Altså, det ble ganske... Det er ganske digg side hustle og bare ramle veldig, inn I. Veldig digg side hustle og det gir meg liksom ressurser til å åpne min eget plasselskap. Jeg ga ut noe, nå har jeg begynt å gi ut litt sånn rap låter igjen. Jeg ga ut en låt som heter Ready to Pop som alle burde sjekke på YouTube. Jeg har gitt ut en låt nå I år som heter Kuchizi, blandet litt med Swahili. Musikkvideo må dere sjekke ut, for det bare all women production der. Shoutout til Marian. Shoutout til Marian. Ja. Men hva heter det? Og det jo også sånn, når jeg har sagt til folk at vi skulle gjøre podcast, og det var jo, det avtalte vi jo før det ble klart at du skulle være med I MGP, så har liksom folk vært sånn, ja, hvor ble det av henne, og driver hun med musikk og sånn, for jeg bare, hei, hør på de låtene her, jeg tror jeg sender Ready to Pop og sånn, bare, jeg har ikke falt deg, hva du prater om, liksom, hør på det her da. Det bra, og jeg skal sende deg min neste, Ten Toes heter den ganske kul. Jeg kommer ut med ganske mange låter nå fremover.
Vi må vel kanskje wrap opp snart, ja. Bare kjapt, du må bli invitert til flere ganger, kjenner jeg 1 og 2 og 3 hvis vi skal få prate om alt, men bare sånn kjapt, fordi du har jo da gjort masse i Norge, men du har jo også ganske stor karriere i Kenya og en del av nabolandene i Øst-Afrika da. Når var det det skjedde? Det begynte fra 98. Det var da jeg og mine søsken, jeg og min familie, fikk lov å reise tilbake til Kenya. Du vet når man kommer her som politiske flyktninger, man har ikke lov å reise tilbake til hjemlandet før det har gått 7 år. Så når vi var der i 3 måneder hele sommerferien, og det var da jeg bare skjønte, wow, hiphop, det urbane musikken er... Det bare er så svært der. Alle hører på hiphop, liksom. Gamle, unge, alle liksom. og da lovte jeg meg selv. Hvorfor tror du at alle gjør det der kontra? Nei, altså... Musikken ligger litt nærmere folkesjela, på ja, en måte. Ja, basically. For det var liksom stort sett reggae, dancehall og hiphop. De tre. Du hører på alle radiokanalene. Også The Public Transportation i Kenya er jo sånne minibusser, og der det er bare masse musikk der, og der bare hører du hiphopen everywhere. Det er graffiti på disse minibussene. Hiphop-kulturen lever i Afrika, den kommer derfra. Og det var det her bare, wow, her må jeg komme tilbake. Så ble det til at når jeg ble 17 år, i 2005, wow, var jeg 15 i 2005, uansett, jeg var 17 år, det var da jeg reiste tilbake til Kenya, og... Så begynner du å tvinge meg til å regne, det var det, wow. Ja, for da hadde jeg spart opp, fordi jeg gikk på hotell- og næringsmiddelfaget, så da slapp jeg 3. året på videregående. Så da bare jobbet jeg litt på kantinen, og så bare hadde jeg spart opp nok penger til flybilletten. Og jeg skulle dit nede for å bare bo der. Du dro der. Alene jeg dro der alene. Krige liksom. For å krige liksom, bare for å få hiphopen, musikken helt inni sjela da. Og da hadde jeg allerede lagd Take It Back med Rumbi. Og så hadde jeg noen par beats liksom i CD-mappa. Og da var det bare, jeg bare møtte på mange rappere, og vi var i studio, det var liksom, jeg følte som jeg var i Bronx, liksom, etter jeg var i Nairobi, men hele kulturen lever der. A.K.A. Nairobi. Nairobi. Ja, ja. Nairobi. Og så jeg og min fetter, vi hadde brent ut en CD som hadde gjort, vi gikk fra DJ til DJ, og der, alle radiokanalene er jo stort sett bare hiphop liksom, og der har du DJ som scratcher live, og det er liksom, man kan komme der og rappe, så National Rap Show er her. National Rap Show er her, men der er det liksom alle kanalene liksom. Ja. Og så bare merket jeg, herregud, her forstår folk meg, her må jeg liksom ikke forklare meg selv, ikke sant? Du må ikke, i likhet med denne podcasten, starte med å fortelle når du kom til Norge, liksom. Der måtte jeg ingenting, der var jeg bare, what you got, liksom. Jeg bare, this is what I got, og folk var bare, wow. Og siden 2005, jeg har fått mad love i Kenya, until this very day. Vil du si at det er liksom hovedmarkedet ditt, at det er der du... Ja, altså, det er der jeg... Det er der liksom folk bare forstår meg. Jeg må ikke forklare noe. Jeg må liksom ikke... Men hvis jeg nå hadde vært i Kenya og snakket om deg, så hadde de vært sånn, ja, hvor er hun? Ja. Hadde de vært det? Ja, hadde, ja, ja, ja. Okay. Ja, hvis du går der og sier Stella Mwangi, STL, ja, ja. De ville ha følt at det er lenge siden. Du får god treatment. De ville ha følt at det er lenge siden, eller har du vært aktuell der hele veien? Jeg har vært aktuelt der hele veien, og jeg pleier å være der hvert år, egentlig. Og nå, men i fjor var det bare stort sett musikk for filmer og serier. Men nå i år, nå som jeg har gitt ut Kochizi, den er ganske stor der nede nå, den blir spinnet hele tiden. Så jeg skal jo der nede for å ha en stor konsert, jeg skal gjøre flere collabos, altså den afrikanske musikkindustrien er major, den er kjempestor. Så der har jeg fortsatt utrolig mye jobb å gjøre, når jeg snakker om Sør-Afrika og Vest-Afrika. Det er en big industry som jeg bare anbefaler folk å sjekke ut.
Født, det var en bra avslutning. Nå blir vi kastet ut fordi andre vil ha studio. Men tusen takk for at du kom. Takk. Det her må vi gjenta mange ganger, merker jeg, for det her var jo dritgøy. Stem på Stella i Melodi Grand Prix. 10. mars. Og så gå inn på Spotify og så hør på den nye musikken hennes. Det ikke bare haba haba der, skjønner du? Det beinhardt og dritfett. Og så gleder vi oss til å sjekke ut søsteren din i løpet av året. Ja, yeah, fett. All right. Alright, dritbra det. Ja, det var kult det her. Yeah. Vi må bare kjappe oss ut av studio, så det beste for...